Nå nevnte du jo næringseiendom, da. Ja. Det er jo på en måte, vil du, det er jo virker som at det er det som er skrekkhistorien for året. Selvfølgelig litt spesifikt marked, da, men kanskje størst Sverige med smitteeffekter osv. Må du da starte med Fed-obligasjoner, eller hvor starter liksom den historien som gjør at næringseiendom ser så skummelt Ja, ut nå, da? du, det starta året før giljotinen gjorde sitt underverka i den franske revolusjonen. Du må tilbake til det året der i forkant. Det er litt avgjørende ser du ser på, da. Men det her er det morsomste. For å finne det samme relative rentesjokket i et marked som 2022. Det var der det var. Jeg satt jo og skrev boka mi altså, på det loftet i Paris da, oktober 21. Da. Og når jeg 13.12. sendte over til han redaktøren, fikk samme kveld tilbake, han skal gi ut, og så begynte jeg å maste han. Når året svarte, du må få gitt ut en bok om hva som skjer på renta, for nå begynner det, ikke sant? Og det er klart, her kommer det. Når du får det største sjokket siden 1780-tallet, og næringseiendom har gått og gått og gått fordi at renta gikk nedover. Gjett hva skal skje med næringseiendom når renta går oppover? Og det er ikke et trikkspørsmål. Hvor er vi nå i den historien, da? Er det Nei, nå at alle bare venter, eller er det... For du tok vel tak i den porteføljen ganske tidlig, ja, og bare sa at det er ikke reelle tall vi snakker om, vi må bare... Ja da, vi nedskrev skikkelig i fjor her, og vi har kanskje gått med det skjedde mer i år, men i hvert fall, vi har ikke latt som ingenting da, og vi har solgt unna en eiendom vi kunne selge unna, så har vi gjort det vi kunne da. Nei, så jeg mener at året startet her, året 23, startet med at veldig mange tar strutsen foreløpig fortsatt, altså det stikker hodet i sanden, altså så tar du opp hodet av og til når du hører det går da, en sånn transaksjon da, midt, det er sånn krem da i Oslo da, og så later du som det her er betegnende for hele markedet. Noe det ikke er. Så næringseiendom er sånn at det handler på yield, jeg vet ikke om alle lytterne, jeg kan ta det enkle konseptet, det er greit å vite, yield. 4%, så ringer megler og sier at fin lokalisert eiendom i Oslo sentrum handler på yield på 4%. Og yield betyr da, hvis et bygg gir 10 millioner i året i inntekt, så ganger du på 100, det er på yield på 4, altså ganger 25 da. Så 100 ganger 25 er 250 millioner. Det er verdien på bygget. Det høres jo kjempebra ut. Det burde at mine modeller sier da at yield burde nå være med et sted mellom 5,3 og 5,9. Og det slår av fortjente her. Og sier at din burde være 5. Hva betyr det? Jo, 100 delt på 5 er da 20, så da ganger vi 10 med 20. Og da får vi at verdien på bygget blir bare 200. 200 i stedet for 250, det er 20% fall. Og så får du litt økning av leia, kanskje på 5% underveis, så du taper bare 15%. Ergo, mye ord, mye tall, mye ord. Men jeg tror markedet ikke har tatt over seg, det her er sjokket, siden 1700-tallet, og jeg tror at næringseiendom skal falle ytterligere. Og at det kan falle 15%, og kan selvfølgelig falle godt mer, det er godt mulig. Og så er det på amerikanske markedet, så er det jo fantastiske historier. Jeg var nettopp i San Francisco da, det er ganske nylig da. Og der er ledigheten i downtown San Francisco, nå 32%. 32%. Men nettopp, det er solgt et bygg rett og slett på det der dyre hotellet jeg bodde i, jeg var der. Og det ble solgt på 75% rabatt i forhold til den prisen det var for 3-4 år siden. Nettopp. Så bare se til USA. Hvis det først faller, så kan det falle en god del. Altså. Men det er jo en farlig cocktail da. Folk skal ikke tilbake på jobb og renta går opp. Ja, ja. Og det er mange krefter i sving som gjør det. Momentumet må jo være vanvittig sterkt for en nedfrysing. Ikke sant? Og San Francisco får ta det, det verste stedet, ja. Da, ikke sant? Men det er klart, det har du, så du per ditt ord inne på, det har du tech, ikke sant? Og den tech-gjengen, de vil jo ikke tilbake på kontoret. Da, Gud og bevares, skal de prate med kollegaene i lunsjen, det er det siste de ønsker. De skal kode i Hawaii. De skal kode i Hawaii. Jeg møtte vel 20 sånne tech-selskaper. Det var knapt folk på kontorene, vi møtte blant de største i verden. Det var helt fascinerende. Nettopp. Men ta det eksempelet videre hvis du har Sverige eller Oslo da, og så skal man til banken på et tidspunkt da, og ha et møte. Ja. Og hva skjer da? Ja, så hvis vi gjemmer godbiten til slutt Sverige, la oss tenne et lys på fordi vi er underveis her, så kan vi begynne Norge først. Foreløpig fungerer det som i Norge da, at hvis du holder på med næringseiendom da, og jeg er bank. Hvis jeg er banken din fra før, og du ringer meg, så tar jeg telefonen. For du er tross alt kunden min, så er jeg jo såpass høflig i det. Og så spør du meg, du kan ikke jeg få låne, så har jeg selv en nydelig bygg. Åh, et perfekt bygg, enestående, one of a kind. Ja, sier du det? Sier du det? Nå igjen, sier jeg. Men, ja, det er klart du skal få låne. Du, vi
gamle, gamle kjente. Og så sier du at du vil låne som du gjorde for et år siden. Du vil låne 67% av verdien, da. La oss si det. Ja, så ja, det skal du få til, men det er en liten ting. Og det er litt sånn teknisk, men du må ha en... Det du tjener på bygget av leie, må kunne dekke med en viss margin dine løpende rentekostnader. Rentedekningsgraden heter det, ok. Men det vil jeg si til deg. Ja, sier du, no problem. Men så etter at telefonen er over, så begynner du å regne på det. Og da ser du at beskyttelsen er mye mindre enn før. Så kort fortalt, det ender med at du får ikke lånt 67%, men du får lånt kanskje opp til 50%. Hvis du derimot er, nå er det noe helt annet, nå er det et syndikat da, som jeg ikke har, jeg er fortsatt banken. Så ringer de meg og spør om jeg får lån hos meg. Så sier jeg, du er sikker på det du? Du blir vel ikke kunder meg fra før, og egentlig har vi stopp for nye kunder, for å være helt ærlig, ikke sant? Du sier ikke det hvis aviser ringer selvfølgelig, men eller jeg sier ikke det, men... Så de får det mye verre på å låne penger. Problemet med Sverige, der har du en gjeng. Der har du en gjeng som har vendt seg til nullrente alt for lenge. Det som er faren med å ha nullrente. Null gir bare tull. Så det må ikke gå skikkelig galt i Sverige, men jeg har vært veldig sånn forsiktig med det, eller jeg har bare tenkt sånn veldig bearish om det da, altså det nedtrykte tankene om Sverige i mange år da. Fordi at når renta går opp da, så er det for mange som ikke tåler det, hvis det her renta blir høy i for lang tid da. Så Sverige kan det gå en god del verre enn i Norge. Det må vi se. Innenfor sannsynlighetsdistribusjon og sånn da, hva har du tenkt da på Sverige? Hvor høy sannsynlighet er at det går skikkelig ille? Såpass høy at på dag 2 i jobben min i fjor, så la jeg ned forbud med å investere i å låne ut penger til svenske 1- og 2-publikasjoner. Vi har 2 unntak da vi har overført. Han er utmerket finnes jobb om, han har tenkt, selvfølgelig tenkt det selv, det var ikke det da, men vi måtte bare få den på papir. Aldri. Og det venter fortsatt. Og det er sånn at hvis du tror jeg prater bare i tull nå, det kan jeg gjøre, så kan du kjøpe Heimstad-obligasjoner for over 30% rente nå i euromarkedet. Så hvis du mener at dette er bare tull, så kan du bli kjemperik på det. Ja. Eksempelvis da. Ja. Jeg kom til å tenke på det der Jon Fredriksen-sitatet, at krise er så fantastisk, for at det er så vanvittig mange muligheter også da. Tror du det også gjelder næringseiendom på sikt, at på en måte, hvis det går skikkelig ille, ja. Så kan det også da være kanskje noen av de største mulighetene for de som er riktig posisjonert, har tørt krutt og faktisk kan konsolidere, gjøre mye. Ja, og helt enig, helt enig. Amerikansk næringseiendom, så slår alt sammen. Og for ordentlig i dag er det kontor som er verst, det er jo ikke logistikk da, men det er klart sammen. Det bruker typisk å falle 30-40% eller verdier i de kriser. Det er noe som heter børsnotert, det er REITs, børsnoterte eiendomsfond i USA da. De har et lag på seg gjeld, så da skal de falle mer enn de 30-40, men de har falt i ca. 60%. Dette tror jeg gir mulighet til, jeg er helt enig. Du kan gå inn i dag, men det kan være en såkalt pain trade, det betyr at du har gjort en kjempedeal på 5 år. Men du kan få grisebank de første par årene, så det må da må frem med psykologiboka igjen. Ja. Vi kan ofte havne der av og til. Ja. Men det er klart det er mulig da. Men man skal trå med varsomhet, og det er gjerne sånn da at i et marked så skal du ha det minske moment. Du skal ha et sånn øyeblikk der det er et stort norsk melde. Ja. Det har du ikke fått enda i Sverige, så kanskje skal du få noe sånt først. Vi får se.